Da skal vi begynne med et helt nytt tema. Og det temaet, det er verdensrommet. Det er det vi skal jobbe med nå de dagene i en uke her. Og da skal vi starte med å ha en liten sånn, vi kaller det brainstorming, eller en liten sånn, finne ut hva er det vi kan om det fra før nå, så skal jeg komme litt i gang med temaet. Vet dere noe som helst om universet eller verdensrommet fra før? Da tar vi Iselin. At det er 8 planeter pluss Pluto, som er en dvergplanet. Kjempefint. Lært deg mye om planeten, ja. Elias? Nummer planetene, Neptun, Jupiter, Uranus, Saturn og Mars. Cecilie ved siden av deg, da? At den galaksen vi bor i er Melkeveien. Flott. Dette er et opplegg som går over 3 dager, hvor vi går fra å starte med førlesing, forberedelse til lesing, til å gå over til nærlesing og skriving til slutt. Målet med dette lese- og skriveopplegget er at elevene skal få læring gjennom forskjellige strategier, og de skal lære om verdensrommet gjennom lesing, lytting og skriving. Universet er uendelig, og det går ikke an til å se slutten på det. Ja, og det at universet er uendelig stort, og alt det annet som dere har sagt her nå, som dere viser at dere kan mye om allerede, men vi skal jobbe mer med det fremover, så dere skal bli eksperter på området universet. Da skal dere altså skumlese. Dere får igjennom side 14-21 ved hjelp av Bison. Og Bison, det kjenner vi jo til. Det har vi brukt noen ganger før. Nå skal vi ta en kort repetisjon av hva de sto for da. Marita, husker du hva B-en sto for? Bilder. Bilder, ja, riktig. Morten, husker du hva I-en sto for? Innledning. Bison er en forelesningsstrategi, hvor elevene får muligheten til å bli kjent med teksten før de går inn i dybdebånden, hvor de bruker overskrifter, innledninger, bilder, bildetekst, og til å bli kjent med de forskjellige modalitetene og skjønne at alle modalitetene spiller en rolle for å bli kjent med innholdet i teksten. Og så, Alissa, husker du hva N-en sto for da? NB, som er viktige ord. NB, ja, som betyr viktige ord. Helt riktig. Da skal vi altså jobbe med side 14-21 i leseboka deres. Og notere ned viktige stikkord for hvert av disse punktene. Dette arket skal dere altså lime inn i naturfag arbeidsbok. Hvilke natur er du? Galakse, og gass, og Mars og sånt. Jeg er galakse, stjerneville, greker, myter, Orion, Sarva, Melkeveien, komet, solsystem, Mars, Tellus, Nordlys og gass. Da har vi altså skumlest disse sidene i noen minutter, og da har dere fått ned masse punkter, har jeg sett. Så skal vi ta en liten samling og en liten oppsummering om hva dere har fått ned på disse Bison-punktene. Så starter vi litt øverst her nå. Lena, hva var det bildet av på de sidene her? Stjernehimmel. Stjernehimmel, ja. Skriver vi det her på bilder, og et bilde av en stjernehimmel. Har du et ord, Benjamin? Melkeveien. Melkeveien, hva er det for noe? Det er vår galakse. Det er vår galakse, ja. Hvorfor har du fått det navnet, tror du? Har du noe fått tanke på det? Nei. Det kan jeg ha fått navnet fordi det ser på en måte litt ut. Det er masse stjerner. Så det blir på en måte en sånn vei, en hvit vei på en måte. Og derfor får navnet Melkeveien. Innlæringen av ord i naturfag og alle fag er viktig for at elevene skal kunne forstå helheten i teksten. Hver gang det dukker opp et ord som eleven ikke forstår, så vil det hemme forståelsen av selve teksten. Og da hemmer det også lesekvaliteten. Og derfor er det viktig at elevene har kontroll på ordene som står i teksten på forhånd, før de går inn og skal lese en hel tekst. Tar vi ett ord til? Ingvild? Myter.
Myter, ja. Vet du hva myter er for noe? Nei. Myter. Er det noen som har lyst til å tenke seg prøve å forklare seg på hva myter er for noe? Elias, du kan kanskje hjelpe oss med det. Historier som folk fant på i gamle dager. Ja, for å forklare ting, ja. Ja. Ja, riktig. Myter. Historier som folk fant på for å forklare ting, rett og slett. Da har dere jobbet kjempegodt ved den skumlesingen dere har hatt nå, og arbeidet med bison. Det gjorde en kjempebra jobb der. Neste økt i naturfag så skal vi gå på nærlesing, hvor vi skal lese kapitlet nøyere, og da har dere forberedt dere veldig godt med den jobbingen dere har gjort nå. Da skal vi fortsette arbeidet vårt med verdensrommet. I går jobbet vi med å forberede oss på å lese kapitlet om verdensrommet. I dag skal vi begynne å nærlese. Det vil si at vi skal lese kapitlet grundig. Så da skal vi starte nå med at dere hver for dere skal lese kapitlet stille. Så kan dere åpne bøkene på side 14. Og sette i gang og lese for dere selv kapitlet stille. Å være leselærer i naturfag betyr at elevene får muligheten til å lære seg nye ord og få et godt ordforråd innen naturfaglige temaer, og at elevene blir kjent med sjangere og skrivemåter og lesemåter innen naturfaglige temaer. Ok, da skal vi ta og lese teksten sammen, høyt. Så da starter jeg å lese høyt, side 14. Dere følger med i boka deres. Galakse. En galakse er en samling av stjerner. Sola er en stjerne, og den gir oss lys og varme. Ser vi opp mot himmelen en klar og mørk vinterkveld, ser vi mange bitte små lys. Det er stjerner som er langt, langt borte. Lesing i naturfag er viktig for at elevene skal få oppleve at lesing er mer enn å sitte og pugge ord. Det er også en viktig del av å kunne forstå og lære seg fag og kunnskap. Disse figurene kaller vi stjernebilder. Var det noen vanskelige ord der, Solveig? Ja, men... Kan du eksempel på et ord som var vanskelig, som du ikke helt forstod? Først så forstod jeg ikke helt natthimmelen. Natthimmelen? Hva tror du det er? Nattehimmelen? Himmel på natta? Ja, helt riktig. For at elevene skal lære seg disse ukjente ordene, så pleier vi å diskutere dem. Både elevene og jeg plukker ut ord som er viktige og vanskelige i teksten. Og så diskuterer vi dem og samlet kommer frem til hva de forskjellige ordene betyr. Både ved hjelp av det som står rundt selve ordet i teksten, og eventuelt kunnskap vi har fra før. Da skal vi se på Mars, det siste avsnittet, og da lar vi Elias få lese det. Mars blir ofte kalt den røde planet. Den ligger nærmest jorda. Overflaten på Mars er ganske lik overflaten på jorda. Temperaturen ligner også mye på den vi har på jorda. Forskerne har også funnet vann på Mars. Da kan det også være liv der. Takk. Hva fikk vi med oss på det avsnittet her da? Hva slags informasjon fikk vi? Vi fikk med oss at Mars blir kalt den røde planet, og at den ligger nærmest jordas overflate. Ja, så vi fikk rett og slett vite at Mars som planet ligner ganske mye på jorda. Ja. Den planeten ligner mest. Høytlesninga i fellesskap er viktig for at vi skal få med oss de som også er gode lyttere. At de skal kunne lytte til andres lesing og kunne få med seg informasjonen den veien. I tillegg så ønsker jeg at elevene over tid skal kunne sette seg i egne smågrupper og arbeide på denne måten. Og da er det viktig at elevene får trening for å lese høyt for hverandre og kunne gi hverandre informasjon på denne måten. Da skal vi begynne å skrive en fagtekst om temaet. Og da har vi laget oppgaveteksten «Hva kan du se på himmelen en mørk kveld?» Og når vi skal skrive denne her, så har vi satt opp tre krav. Og det har litt med hva vi har jobbet med tidligere. Det skal være en innledning. Det skal vi jobbe med.
Det skal være en avslutning. Og vi skal bruke fagspråket som du har jobbet med i tankekartet. Og det som også er viktig å tenke på når vi skal skrive, dette har vi snakket om før også, er at vi må tenke oss hvem er det vi skriver til. Det er viktig å tenke på. Og den som skal lese teksten her nå, det er en person som ikke kan så mye om det temaet her som det dere kan. Hva kan du se på himmelen en mørk kveld er en god skriveoppgave fordi at den er først og fremst veldig åpen. Og så er den konkret for elevene ved at den er veldig nærliggende, at de kan gå ut og se på natt i himmelen selv. I tillegg så skaper den en del undring. Den gir muligheter i tankeprosesser, hvor elevene kan tenke seg både mulige og umulige scenarier i verdensrommet. Da skal vi forberede oss inn mot fagtekstskrivinga, og da skal vi lage oss et tankekart som vi skal bruke til støtte for skrivinga vi skal gjøre etterpå. Og da skal vi starte med nattehimmelen i midten. Så da kan alle sammen bare lage den midtbiten og skrive nattehimmelen midt i. Da skal vi begynne å utvide tankekartet, og da vil jeg gjerne ha noen forslag på hva er det vi kan se på nattehimmelen da? Stjerner. Stjerner, det må vi få på oss som et første begrep. Denne klassen her er veldig vant til å arbeide med tankekart. De er vant til å sette det sentrale temaet i midten og strekke ut eksempler og temaer fra dette hovedtemaet og videre utover i et tankekart. De er også blitt gode på å strukturere det ved hjelp av farger og linjer, som gjør at de får en god oversikt og får god informasjon til å kunne jobbe videre med temaet. Er det noe annet på nivå 1 vi kan se på nattehimmelen? Iselin? Planeter. Planeter må vi ha med. Først og fremst så har tankekartet en funksjon i at den blir en sterk støtte, og det blir en ramme for den skrivinga elevene skal gjøre. Den gir elevene konkrete ord å jobbe ut ifra, og konkrete begreper de vet de skal ha med seg i temaet og i skrivingen. En utfordring i en sånn type fagskriving er at elevene har problemer med å avgrense skrivinga si. Da er tankekartet et godt redskap til å la dem få plukke ut elementer og deler derfra, til å forholde seg til dem gjennom hele skrivinga. Da har vi fått et bra bakgrunnsstoff for det vi skal skrive. Dette er en fin støtte til fagtekstskrivinga. Hvis dere altså velger for eksempel å skrive om en planet, så kan det være nok å velge en planet. Det kan være nok å skrive en side om det. Man kan, i hvert fall på noen av planetene kan man finne mye informasjon. Hvis ikke, så kan man velge noe litt større temaer, men altså ikke alt. Og jeg skal godkjenne hva dere velger å skrive om, og kan fortelle dere om dette blir for mye eller blir for lite. Da skal vi fortsette arbeidet med temaet vårt, og nå skal vi skrive selve fagteksten. Og da har vi gjort det sånn at vi har satt opp noen småstasjoner hvor dere kan hente mer informasjon hvis dere trenger det. Det går an å gå på datamaskinene. Vi har satt opp to datamaskiner, men jeg styrer dem til å gå der og hente litt informasjon hvis man vil. Så ligger det bøker om universet på hylla der borte. Hvis dere ønsker å gå og se en bok for å finne litt mer informasjon om det temaet vi skriver om. Vi skal altså begynne å skrive hoveddelen. Og så skal vi altså skrive innledningen og avslutningen til slutt når vi er ferdig med hoveddelen. Da setter vi i gang og begynner å skrive. Så kommer dere til meg for hjelp om datamaskiner og godkjennelse. Vær så god. I et sånt opplegg så er jo noen elever klare til å skrive allerede direkte etter denne lesingen. Andre elever trenger mer hjelp og mer informasjon for å komme i gang. Derfor må vi legge opp til en litt tilpasset opplæring, hvor elevene får mulighet til å hente mer informasjon gjennom internett, bøker og eventuelt andre kilder de måtte ha. Skal jeg skrive om planeten? Alle planetene blir veldig mye. Da kommer du til å få masse skriving. Så velg ut noen. Begynn på noen og skriv om det mest interessante. Fredrik, kan jeg skrive om romstasjonen? Ja, det kan du gjøre. Da kan du få med hva romstasjonen om hva de gjør for noe, kanskje. Og om vi kan se dem eller ikke. For å få med det, hva det er for noe. Fordelen med å skrive hoveddelen først er at elevene får holdt fokus på det de ønsker å skrive om.
Vi har skrevet innledning først, at eleven bestemmer seg for en innledning, og så sklir hoveddelen ut til helt andre ting etterpå. Når de er ferdig med hoveddelen, så er det enklere for dem å skrive en kort innledning som passer til hoveddelen, enn motsatt. Hvor mange avsnitt skal vi skrive? Dere skal dele opp i avsnitt, ja. Det var bra spørsmål. Da skal altså avsnitt, husker jeg, det er altså et lite mellomrom og en liten pause i teksten. Og hvis dere for eksempel skal skrive om to, for eksempel dere skal skrive om stjernebilder og en planet, for eksempel, så må dere ha avsnitt mellom de to. Når det gjelder avsnitt, så er det et tema som elevene har en del utfordringer med. De har en tendens til å sette sammen flere temaer inn i samme avsnitt. Og da stiller jeg dem gjerne spørsmål, så de kan prøve å se selv, er det noen temaer her som kunne vært skilt fra hverandre og skape litt mer orden i teksten deres. Da skal vi begynne å snakke om respons. Vi skal gi hverandre respons på det vi har skrevet. Og da skal vi gå sammen to og to, og så skal vi lese den hoveddelen for hverandre. Og så skal den andre gi respons. Og for at det skal bli litt enklere, så skal vi ha to spørsmål vi skal ha i hodet når vi skal gi respons. Når den ene leser teksten sin, så skal den andre tenke ut. Spørsmål 1. Er det noe som er uklart skrevet, altså noe dere ikke forstår? Og spørsmål 2. Er det noe som er viktig som mangler? Når dere hører hoveddelen til den som leser for dere, og dere tenker, her manglet det noe som var viktig. Da må dere si det, og så fortelle at kanskje dere kan skrive det og det for å få det til å bli klart. Vær så god og sett dere sammen og jobb med respons. Fagtekst om satellitter. Det er mange ting som kretser rundt jorda. For at vi skal få TV-signal og snakke i mobil, trenger vi satellitter. Disse satellittene er sendt ut fra verdensrommet og går i bane rundt jorda. Romstasjoner går også i bane rundt jorda. På romstasjonen blir de sendt opp i verdensrommet. På et rom er det folk som følger med romskip og passer på at de går greit. Men jeg kan jo si litt om hvordan satellitten ser ut. Det kunne jeg gjort. Og så lurer jeg på hvordan i rom du mener en basestasjon, eller? Hva kunne jeg skrive om det? Disse elevene er i startfasen når det gjelder å arbeide med respons. De trenger øving, og vi øver jevnt og trutt på det. Det er viktig for dem å ha konkrete spørsmål når vi jobber med det, slik at de ikke blir stående fast i hva de skal forbedre. Og da å ha en 2-3 spørsmål som vi kan arbeide med i med en sånn fagtekst, er veldig nyttig for dem når de skal gi hverandre respons. Jep, da har alle sammen fått den responsen de skal ha på sin tekst. Og da skal dere sette ned deres egen tekst igjen, og så skal dere gjøre de endringene som dere har fått respons på. Hva mer er du kan tenke å skrive om Mars da? Jeg vet ikke helt det. Du har skrevet at du har funnet vann på Mars. Hva betyr det? Kan se på her, her står det at forskeren har funnet vann på Mars, da kan det også være liv der. Så det kan jo få med at det er vann der, det betyr at da kan det være at det finnes levende vesener der. En typisk tilbakemelding som jeg kan gi til dem i et slags arbeid, er å få dem til å utvide det de allerede har skrevet litt. De har gjerne skrevet få setninger om hvert tema, for eksempel en planet, og da gir jeg dem tilbakemelding på hva mer de kan få inn av informasjon om hver enkelt planet. Ok, da ser jeg at folk har kommet veldig bra i gang og jobbet godt med hoveddelen sin. Da skal vi snakke litt om innledning. Går an å starte en innledning med har du noen gang undret deg? Prikk. For eksempel hvis du skriver en planet da. Har du noen gang undret deg over hvordan det ser ut på Mars? Det kan være en start på spørsmål, og da skjønner leseren, her kommer det noe om Mars. Da skal vi lage en innledning sammen. Har du noen gang undret deg over hvordan det ser ut på andre planeter? Det har jeg. Hva kan det komme videre da, Therese? I denne fagteksten vil jeg skrive om
hvordan andre planeter ser ut? Det kan vi ta. Da har vi fått et eksempel på en innledning og fem forskjellige tips til spørsmål som dere kan bruke til å starte innledningen med. Så nå skal dere sette dere ned og skrive en innledning hver og bruke en av de spørsmålene her. Denne gangen brukte vi spørsmål i innledningene våre, fordi at det i naturfag så passer det godt med spørsmål, siden det er et undrende og et grublende fag. Jeg modellerte ved å lage noen eksempler på tavla på hvordan innledningen kunne være, og deretter fikk elevene komme med eksempler på hvordan det gjøres ferdig. Dermed ble dette en fin støtte for elevene på hvordan de skulle bruke innledningen når de skal skrive selv. Har du hørt om Mars, Tellus eller Venus? Det er jeg, og det er det jeg skal skrive om, og her kan du se. Flott. Har du hørt om Mars, Tellus og Venus? Begynte Ida. Var det et spørsmål? Ja. Brukte Ida noen fagbegrep her? Vegard, gjorde hun det? Mars, Tellus og Venus. Hun brukte navnene på planetene her på det, ja. Og hun brukte ordet planet vel også. Det var ganske tydelig beskjed om hva som skulle være med i hoveddelen til da. Flott, da skal vi ta en til. Jeg vil gjerne høre Iselin sin. Har du noen gang undret deg over hvordan det ser ut på andre planeter? Det har jeg. Og derfor har jeg skrevet om Jupiter, Mars, Venus, Tellus og Saturn. Takk. Og da er vi ferdige med hoveddelen. Vi er ferdige med innledningen. Og da sitter vi igjen med... Avslutning. Vi må alltid ha en fin avslutning på fagteksten vår. Og hva er det som er viktig da når man skal skrive en avslutning? Den skal ikke være lang, men den skal henge sammen med innledningen. Har vi snakket om noe i innledningen, så må vi på en måte ta tak i det litt igjen i avslutningen. Samme måte så må vi se på hva vi har skrevet i hoveddelen. Og så skal det er dette, og avslutte med å si at det er dette vi har skrevet om nå. Ok, da kan vi bare sette i gang nå og skrive en avslutning som passer til den foderen deres. Vær så god. I denne fagteksten har jeg skrevet om Mars og Jupiter, to helt forskjellige planeter. Forskjellen mellom planetene er at Mars er liten og Jupiter er veldig stor. Kjempefint. Da har du fått veldig klart fram hva du har skrevet om. Du har til og med kommet med et lite eksempel på slutten her på den viktigste forskjellen. Det å skrive avslutningen i en egen del er med på å bevisstgjøre elevene om at en tekst er bygd opp med en innledning, en hoveddel og en avslutning. Slik at avslutningen ikke blir bare en forlengelse av hoveddelen. Ok, da vil vi høre en avslutning til slutt. Og da, Naomi... Vil vi gjerne høre din avslutning, kan du komme frem hit og så lese opp avslutningen din for hele klassen. Så må alle sammen se på Naomi og høre nøye etter på det eksempelet vi får her. I denne fagteksten har jeg skrevet om naturlige satellitter og unaturlige satellitter. Månen er en naturlig satellitt som går rundt jorda i bane. Mennesker har sendt opp unaturlige satellitter som vi bruker til mobil, TV og GPS. Tusen takk! Kjempefint! Flott avslutning på en kjempebra arbeid med fagtekst. Nå har elevene skrevet en innledning og en hoveddel og en avslutning hver for seg. I tillegg har de fått respons på de forskjellige delene, slik at nå skal de hjem og sette sammen disse bitene til en sammenhengende tekst og finpusse de eventuelle responskommentarene de har fått, og så levere dem til meg når de er ferdige.